Hei, og velkommen til denne oppmålingsguiden for eksisterende dress fra Sideskredderne. I denne guiden skal vi ta deg gjennom skritt for hvordan du kan ta mål av en eksisterende dress. Selv om dressen ikke passer deg helt perfekt, så anbefaler vi deg likevel å gå gjennom denne guiden, da det vil være en utmerket måte å identifisere potensielle avvik fra kroppsmålingen din. Alt du trenger for å komme i gang er et målebånd, helst i tommer, og et flatt underlag. Generelle råd. Sørg for at jakken ligger flatt og fri for rynker. Knepp igjen alle knappene. Fold plagget langs sine naturlige sømmer. Dersom stoffet er fleksibelt, unngå å strekke plagget. Unngå også å strekke bryst- og hofteåpningen, men la jakken ligge i sin naturlige posisjon. Gjennomfør alle omkretsmålinger 2 ganger. Omkretsmål skal være minimum 2 tommer større enn kroppsmål for tradisjonell passform. Jakkemål. Jakkelengde. Identifiser punktet hvor skuldersømmen møter halsen, og mål helt ned til bunnen av jakken. Sørg for at plagget er fri for rynker og folder. Bakende. Sørg for at hofteåpningen ligger naturlig, og mål fra ende til ende nederst på jakken. Doble denne verdien for å finne bakendemålet på jakken. Dette målet skulle være minimum 2 tommer større enn kroppsmålet. Mageomkrets. Identifiser sidesømmen på hver side av jakken, og mål på tvers midt mellom knappene. Fortsett målingen under armen, til sidesømmen bak, og videre til midtsømmen på ryggen. Sørg for at målebåndet ligger parallelt og på samme høyde rundt hele omkretsen. Fortsett videre til sidesømmen på andre siden, og til slutt tilbake til startpunktet. Dette målet skal være minimum 2 tommer større enn kroppsmålet. Brystomkrets. Legg jakken flatt og la bryståpningen ligge i sin naturlige posisjon. Identifiser kryssømmen mellom armen og mål på tvers til sømmen på andre siden. Fortsett målingen under armen til sidesømmen bak på ryggen, og deretter videre til midtsømmen. Mål til slutt til sidesømmen på andre siden, og så tilbake til startpunktet. Husk å dobbeltsjekke dette målet. Dette målet skal være minimum 2 tommer større enn kroppsmålet. Ryggmål. Identifiser kryssømmen mellom armen og sidesømmen bak. Mål på tvers til sømmen på den andre siden. Sørg for at jakken er fri for rynker og folder. Skulderbredde. Legg jakken flatt med baksiden opp, og mål på tvers fra skuldersøm til skuldersøm. Armlengde. Legg armen flatt og fri for folder. Identifiser skuldersømmen, og mål rett ned til bunnen av armen. Biceps. Identifiser kryssømmen under armen, og mål på tvers parallelt med håndleddsåpningen. Doble denne verdien for å finne bicepsmålet. Dette målet skal være minimum 2 tommer større enn kroppsmålet. Håndledd. Mål på tvers av håndleddsåpningen. Doble denne verdien for å finne håndleddsmålet. Dette målet skal være minimum 2 tommer større enn kroppsmålet. Buksemål. Bukselengde. Legg buksen på siden, og sørg for at den ligger flatt og fri for rynker. Mål fra toppen av bukselinjen til nederst på bukseåpningen. Låromkrets. Fold over det ene buksebenet. Sikre at buksen ligger flatt, fri for rynker, og foldes langs sine naturlige sømmer. Mål på tvers over låret, helt opp under skrittet.
Doble denne verdien for å finne låromkretsen. Dette målet skal være minimum 2 tommer større enn kroppsmålet. Benlengde. Mål fra skrittsømmen til nederst på buksebenet. Kneomkrets. Identifiser midtpunktet på benlengden og mål tvers over, parallelt med bukseåpningen. Doble denne verdien for å finne omkretsen på kneet. Dette målet skal være minimum 2 tommer større enn kroppsmålet. Leggeomkrets. Identifiser punktet for leggen, ca. 1/3 fra bunnen av benlengden, og mål på tvers, parallelt med bukseåpningen. Doble denne verdien for å finne omkretsen på leggen. Dette målet skal være minimum 2 tommer større enn kroppsmålet. Bukseåpning. Mål på tvers langs bukseåpningen, og doble verdien for å finne omkrets på bukseåpningen. Dette målet tilpasses leggeomkretsen på kroppsmålet. Bakende. Legg buksen flatt, fri for rynker, med fremsiden opp. Identifiser kryssømmen under lommene, og mål til tilsvarende søm på andre siden. Snu buksen, og fortsett til midtsømmen bak på buksen. Hold målebåndet parallelt med bukseåpningen, og rett ut rynker uten å strekke stoffet. Fortsett deretter tilbake til kryssømmen under lommene. Dette målet skal være minimum 2 tommer større enn kroppsmålet. Livvidde. Åpne buksen og identifiser knappen på innsiden. Mål langs bukselinningen til ytterst på knappehullet på andre siden. Om buksen har flere knapper eller hemper, husk å måle til tilsvarende knappehull. Dette målet skal tilsvare kroppsmålet. Skrittmål. Legg buksen med fremsiden opp og identifiser skrittsømmen mellom beina. Mål fra toppen av bukselinningen foran. Snu deretter buksen og fortsett måling fra skrittsømmen til toppen av bukselinningen bak. Hold buksen rett og mål langs hele sømmen. Vestmål. Vestlengde. Identifiser punktet hvor skuldersømmen møter halsen, og mål rett ned til bunnen av vesten. Skjortemål. Mageomkrets. Legg skjorten flatt og fri for rynker og folder. Identifiser midtpunktet mellom knapp 2 og 3 fra bunnen. Finn sidesømmen og mål tvers over til ytterst på sømmen på hver side. Doble denne verdien for å finne mageomkretsen. Dette målet skal være minimum 2 tommer større enn kroppsmålet. Bakende. Mål fra sidesøm til sidesøm nederst på skjorten. Doble denne verdien for å finne bakendmål på skjorten. Dette målet skal være minimum 2 tommer større enn kroppsmålet. Brystomkrets. Identifiser kryssømmen mellom arm og sidesøm. Mål tvers over til ytterst på sømmen på hver side. Doble verdien for å finne brystomkretsen. Dette målet skal være minimum 2 tommer større enn kroppsmålet. Skjortelengde. Identifiser punktet hvor skuldersømmen møter halsen, og mål rett ned til bunnen av skjorten. Armlengde. Legg armen flatt og fri fra folder. Identifiser skuldersømmen, og mål rett ned til bunnen av armen.
skulderbredde. Legg skjorten flatt med baksiden opp, og mål på tvers fra ytterst på skulderskummen på hver side. Halsomkrets. Legg halsbåndet flatt, og mål fra midt på knappen til ytterst på knappehullet. Dette målet skal være minimum 0,5 tommer, større enn kroppsmålet. Håndledd. Legg håndleddet flatt, og mål fra ytterst på knappehullet på tvers til andre siden av håndleddet. Doble denne verdien for å finne håndleddsmålet. Dette målet skal tilsvare kroppsmålet.